Da kommer den Sea Kingen inn, blir stående over oss, og det er litt av en opplevelse. Jeg tenkte at nå er jeg reddet, og så blir den borte. Og så får jeg beskjed at de kan ikke lande, fordi at det blåser for mye turbulens da, langs den fjellsiden som vi hadde side for oss. Og da tenkte jeg, nå er det over. Liksom, nå må jeg bare, rett og slett, jeg kan kanskje klare å gå 50 meter til, liksom, men hva hjelper vel egentlig det nå? Så jeg blir jo sittende da. Og mens jeg sitter der, så kommer den sikringen tilbake. Og så får vi beskjed om at vi skal prøve å slippe den mannen. Og da kommer det en mann ned, og da har jeg ganske sånn sløret blikk og mørkt der, men det er enorme lyskastere fra den sikringen. Så jeg ser bare det kommer svingende en sånn kabel ned med mann, liksom, lander en 50-60 meter borte, og kommer løpende tvers over ruret der, og får på meg den selen, og opp bæret. Og det å komme inn i det helikopteret da, det var en helt utrolig følelse.